Vi satser på billig og bra kollektivtrafikk. Vi ønsker å utvide T-banetilbudet i Oslo, bygge flere trikker, kjøpe nye trikker, utvide nattbusstilbudet. Det skal være enkelt å kunne leve i Oslo uten bil, og det skal være enkelt å komme seg rundt med kollektivtransport og med sykkel, og det satser Venstre på. I tillegg satser Venstre på en god skole med fritt skolevalg for alle elever, så man kan velge hvilken skole man selv ønsker å gå på. Vi ønsker fleksibilitet i skolen. Vi ønsker dyktige lærere. Vi ønsker å tilby etter- og videreutdanning for alle lærere, sånn at de faktisk kan faget de underviser i og er skikkelig motivert for å stå i skolen. Og så ønsker vi også å satse på flere helsesøstre, satse på skolehelsetjeneste og spesialpedagoger i skolen, slik at de som har behov for ekstra innsats får det også så tidlig som overhodet mulig. Det var supert.